Er dere klar til å møte en litt gæren nordlending? Dere er det, ja. Jeg er ikke helt av fire, men så dere kanskje skjønner. Og det er sånn at jeg er så gammel at når jeg skal finne barnefot av meg selv, så finnes de kun i svart-hvitt. Og da er det sånn at det var noen som snakket om at de var på sånn der lønnstilskudd og sånn. Jeg har vært på lønnstilskudd og jobbet med ungdomsråd siden 2010. Jeg har vært kjempeheldig og fått være med på en kjempeartig reise. Jeg har gjort masse rare prosjekter, både regionalt og lokale og forskjellige. Og så har jeg et team rundt meg med en ungdom, og det er en Adam. Han er ansatt, 100% stilling. Har en lærer og en sosionom, og vi driver på med dette greiene her. I lag med ungdommene våre. Yes. Og da er det sånn at grunnen for at jeg tror egentlig hovedgrunnen for at det står her, det er for at vi ble kåret til årets ungdomskommune i 2021. Og da var det jo sånn at jeg fikk beskjed. Jeg skulle ikke ha med ordføreren til Kristiansund. Sånn. Jeg skulle ikke ha med, for vi kom ikke til å få prisen. Og jeg var så forbannet. Jeg så det var en ordfører fra her, jeg tror det var Arendal. For å vasse inne der. Det er Arendal som får prisen. Jeg tenkte, faen heller. Men hun har lurt meg, så jeg fikk prisen. Jeg har ikke mer jubelbrøl enn når vi sto på scenen. Det var helt fantastisk. Yes. Og da tror jeg at det kommer en video her nå. Jeg heter Eila. Jeg heter Mia. Hva heter Adam? Og vi er 3 av 13 ungdommer fra Vapsen ungdomsråd. Og vi har et ganske bra og velfungerende ungdomsråd. Er dere ikke enige? Jo, da har vi faktisk hatt de siste 15 årene. Vi har hindret flere kutt i kommunen, sånn som når vi hindret kutt i miljøtjenesten på skolen. Og gjennom de her 15 årene så har vi jo laget en systematisert modell, som vi stolt kaller for morsomodellen. Og den er dritbra. Vesten ungdomsråd får gjennomslag på sine innspill, og vi har en reell innvirkning i lokalsamfunnet. Vi har utviklet en systematisert arbeidsmetode som er vedtatt i kommunestyret. Den skal hjelpe oss i arbeidet rundt medvirkning, og passe på at alle får en mulighet til å se hva de med. Vi i Ungdomsrådet har tale- og forslagsrett i både kommunestyret og formannskapet. Hei alle sammen! Mitt navn er Berit Hunjola, og jeg er ordfører i Vapsen kommune. I vår kommune så har vi en veldig aktiv ungdom, med et aktivt ungdomsråd i spissen. Han Adam er leder av ungdomsrådet, han er til stede på alle kommunestyremøtene våre, og får lov å møte på andre møter med folkevalgte også. Der de holder oss i ørene i forhold til saker som berører ungdom. Vi har mange fritidstilbud i Vesten, og vi sørger for at alle er inkludert. Vi har en kjempebra kulturskole, som er en viktig aktør for de unge i Vesten kommune. Vi har fått gjennomslag på en egen psykisk helsetjeneste som fokuserer på ungdom. Ungdomspolitisk dag er noe av det viktigste vi har her i kommunen, for det er her ungdom får se sine meninger helt uten påvirkning ifra voksne. Så har vi også da senere politisk verksted på våren, som er da et møte mellom ungdom, gjerne elevene fra elevrådet, og politikerne i kommunen vår, og prate om de samme temaene som da ungdom har tatt opp på ungdomspolitisk dag. Men i tillegg til det så har vi også veldig mange andre kule prosjekter vi jobber med, ikke sant? Det har vi, og vi kan jo se litt på det. Vi har for eksempel Team Ung Endring, som er en sommerjobb for ungdom. Vi ansetter ungdommer til å rett og slett gjøre det ungdomsrådet ikke fikk tid til å gjøre i løpet av året. Vi har jo da både UKM og Morsjøkonferansen, som vi arrangerer hvert år. Og i år så var temaet på Morsjøkonferansen ensomhet. Akkurat nå så holder vi jo på med et sykt kult prosjekt i ungdomsrådet. Og det er jo prosjektet Give Me Some Dialogue. Prosjektet går ut ifra å lage en app for ungdom, der man har alt ifra psykisk helsetilbud, kollektivtransport, kulturtilbud og aktiviteter som foregår i kommunen. På grunn av dette er noe vi så på ungdomspolitisk dag at ungdommene virkelig trenger i kommunen. Men nå har vi fått 7 millioner, ja. Milliarder, ja. Nå har vi fått 7 millioner til å holde på med dette prosjektet, og det blir jo et sykt kult samarbeidsprosjekt. Ikke bare med oss, men også nabokommunene våre, og samarbeidskommuner i Serbia og Sverige. Til neste sommer så skal det arrangeres en innovasjonskamp.
Og målet med den innovasjonskampen selvfølgelig å samle mye ungdom. Men vi skal starte arbeidet med å utvikle en kommunal ungdomsapp. Og i den forbindelse håper vi at så mange som mulig med interesse for et sånt fagfelt, kommer og hjelper oss med den til neste år. Velkommen til Vefsen neste sommer! Ingen bedre til å se hvordan vår kommune for ungdom, og vi synes vi fortjener prisen som årets ungdomskommune. De kjempeflotte ungdommene våre. Men det mange som snakker om det, men jeg tror at det sinnssykt viktig, det at du har struktur. Du tenker over hva det egentlig du holder på med. Du prøver å sette liksom inn i et slags system. Hva det du driver på med? Så her det når jeg snakker med noen forskere fra Oxford Researcher i Danmark, så forteller jeg det. Ja, det her liksom morsemodellen. For da hadde jeg begynt praten med han Isak, lederen for ungdomsrådet. Hva det egentlig vi holder på med? Så da tegnet jeg den sånn. Men etter hvert når jeg og Isak snakket mer og mer i lag, så skjønte vi jo at vi var jo nødt til å lage den sånn at den ser ikke så jævla kommunal ut. Ja, det var nesten verre enn det der flytskjemaet fra før i dag. Husker dere det? Og da det sånn her at det de prøvde å forklare det i filmen, men det som hovedpoenget med dette greiene her, det at de sakene som ungdommene tar opp, de kommer oppåt og oppåt og oppåt igjen. De får aldri lov til å glemme noen ting, de her kommunepolitikerne og i administrasjonen. Og det derfor at de blir de her prosjektene, for vi blir utfordret hele tiden. Hvorfor kan vi ikke nå helsesykepleieren på nett? Hvorfor kan vi ikke ha på mobilen, og så videre? Så det derfor når de kommer i retur og retur, på nytt igjen, så blir vi mer og mer klare over hva ungdommene vil og hva de ønsker. Samtidig så vi får jo også muligheten til å, for å finne ut bedre hva det er. Og da det sånn at, det var en delt i to den der. Det var den der ungdomszonen, og så jeg tror jeg kaller den seriøse zonen. Dette er det vi nødt til å gjøre. Alle kommuner nødt til å ha ungdomsråd. Alle kommunene nødt til å ha kommunestyret. Alle sammen nødt til å ha elevmedvirkning på skolen. Og alle nødt til å ha en ordning for medvirkning i kommunalt planarbeid. Så det der må være i orden. Det der må være i orden, men det er ikke det som det viktige. Klikka mer, så det skjer noe. For det som viktig, det den der ungdomszonen. For det der det skjer, det der det dynamikken, det der det det der som jeg har at det artig å være med for ungdommene og for oss voksne. Og da det superviktig at de har en egen arena som bare for dem. Og det også viktig at de har den for seg selv, at de bestemmer innholdet, de har det helt alene, de har det på en bra plass, de har det på hotellet, de får tilbakemelding både på eget arbeid og hvilken kommunen kan bli bedre. Og de bruker også å utfordre ungdommene til stedet, hva skal du gjøre for at din kommune skal bli bedre? Og så vi over på det som liksom på siden der igjen, det her team-ung-endring som de snakker om. Det også superviktig. For der jobber de videre og kan liksom ha det som jobb å jobbe med de her tingene. Og det superbra. Og i tillegg så har vi fått noe som heter et valgfag som heter demokrati i praksis. Og det også veldig, veldig bra. For da hadde faktisk valgfaget demokrati i praksis hadde fokus med læreren om hvorfor det så mye bråk på Kippenmoen ungdomsskole. Og så hadde de dialog i lag om hvorfor det sånn. Og elevene fikk stilt spørsmålet om variert undervisning, og læreren fikk stilt spørsmålet hvorfor dere så uhøflige, og så videre. Så det var en kjempebra dialog som ungdommene drev i lag med sine lærere. For det, og nå tror jeg det skal komme til video for hva de holdt på med i år i Team Ung Endring. Har du lyst til å ta råd på politikerne i din kommune? Og gjøre ordentlig medvirkning som oss? Vil du møte ungdommen fra hele landet? På byfesten så blir det konsert og mange sosiale aktiviteter. Kom på nasjonalkonferanse i Mosjøen mellom den 20. til 29. august. Ha den beste tida i ditt liv! Og husk å søke om prisen som årets ungdomskommune. Jeg vet ikke om dere fikk med dere det der, men i alle fall så det sånn at
Vi skal ha en nasjonal ungdomskonferanse I slutten på august, og det fortsatt mulig å melde seg på. Det begynner å bli dårlig med overnatting, men det kanskje ett eller to rom igjen. Så det bare å melde seg på. Og da det ungdommene som styrer hele greien. Og det derfor han Adam ikke her I dag. Det for at han hadde møte med Bufdir I dag om hvordan denne konferansen skal være. Så fikk jeg ta det her rutinoppdraget her. Takk. Enda 8 minutter igjen. Og da det sånn at det her greien her, da vi inne på det her at de møter. Det veldig viktig at de ikke bare holder på for seg selv, men at de også tar med de tingene ut og diskuterer de direkte. Og utenfor de der formellgreiene som vi snakket om I sted. Så de har hvert eneste år har de et eget politisk verste som styrt av ungdommene, der de bestemmer tema, men der politikere og fagfolk og beslutningstakere og så videre får lov til å være med og diskutere det med dem. Hva det som ok, hva skal vi jobbe bedre med, og så videre. Det også veldig, veldig viktig. At, det viktig for politikere også. Ja, det viktig for alle å være med I den direkte. Altså, det, ikke noe, det skal ikke være noe. Det må ikke være noe. De må ha direkte dialog med ungdommene, hvis det skal bli bra. Og da får vi også ut de her prosjektene, som vi snakker om Gimme som dialog og de her andre tingene. Det ligger utenfor over meg å støtte inn i den her kverna som jeg snakket om I sted, med sakerne som kommer oppåt og oppåt, så at de aldri glemmer det. Ja, super, super viktig. Peer-to-peer. Altså det at det ikke jeg som forteller ungdommene at det her morsomodellen. Det Adam og kompani som vet at det her deres modell, og de nødt til å gjøre det. Og det jeg kan ikke lære dem opp I det her. Det bare de som kan lære seg selv opp I den her modellen. Jeg kan jo snakke om den, men jeg skjønner den ikke fullt ut, for det deres modell. Og så det sånn at når du har struktur, eller morsomodellen, så jeg liker penger. Og det handler om det... Skal vi se hva som kommer etterpå her da. Ja, det var de pengene vi fikk fra EU, og så tror jeg vi har noe her som handler om... Kanskje? Ja. Nå blir jo helt feil her. Nå må jeg gå tilbake. Det sånn at når du har struktur, så det veldig lett å forklare andre folk hva det du holder på med. Jo, jeg har noen møter med ungdommer og greier. Det funker jo ikke. Men hvis jeg drager opp, her morsomodellen, vi sånn. Åja, det det dere holder på med. Så skjønner både de som kan gi meg penger eksternt, men også de som gir meg penger internt, de skjønner at ok, det sånn her, det et opplegg som vi skjønner hva for noe. Og da får du penger fra statsforvalteren, da får du penger fra EU. Hvis du har en klar formening om hva det Og det jo hele grunnlaget for det der, jo at du har de ungdomsstyrte arenaene, sånn at ungdommene kan ta opp de her tingene, og at vi kan finstille søknadene våre, så når vi eller søknaden, eller den politiske diskusjonen. For da vet jo vi hva vi skal si. Vi vet hva som er trøblet til oss. Og vi har også kanskje fått forslag på løsninger på det også I tillegg. Og ja, her den jo. Den letet etter I sted. Get some friends. Jeg vet, det her internasjonal. Jeg har glemt, jeg holdt den her en gang før på engelsk. Da skal dere være glad dere slapp å høre på meg. Ja, og da det sånn, og da, for at, ja, dere skjønner. Og da det sånn at det jævlig viktig å vende. Det faen meg viktig. Du får faen ikke penger hvis du ikke vende. Og du får sparken også. Ja. Og da det sånn at, da har jeg en sånn, jeg har en liten strategi på vende der, at jeg liker å ha vende som skikkelig mye bedre enn meg. Gjerne rikere enn meg, og kan mer enn meg. De vennene, de liker jeg kjempegodt. De elsker jeg. Spesielt hvis de liker meg. Men det jeg ikke. Og da det sånn at de andre vennene som jeg liker nesten like godt, det de som sånn like gode som meg. Like fattige, like rik som meg. De liker jeg å leke med. Og så liker jeg kjempegodt, og nesten bedre egentlig, de som rik. De som kanskje litt sånn fattige, kanskje ikke har... som kan være I lamme med på de prosjektene og alle de ideene som vi har.
Så da er det kurant å ha noen venner som kanskje ikke som er litt mindre flinke enn det, noen som er like flinke som det, og noen som er flinkere enn det. Og så han Ronny, han sitter der borte, vet du. Han folkehelse-Ronny, guruen for folkehelse. Så da blir jeg så glad, for nå har han spurt, kan han Adam være med på Arendalsuka? Så sa jeg, ja. For det er jo, da kan jo jeg neste gang, når jeg har en prosjekt, så kan jeg gå til en Ronny. Så jeg, men han, Adam var jo med på folkehelse, unnskyld, han var med på Arendalsuka. Så, og det, er litt, det tror jeg også er litt viktig, at man tenker litt at man skal ha noen venner og så videre. Og jeg håper jo selvfølgelig at jeg får noen venner her i salen, selvfølgelig. I kveld, kanskje. Ja, vi ser her. Jeg har 2 minutter igjen. Spørsmålet går det her. Jeg tør å drite ut, det skjønner dere at det tørre. Og så er det så deilig. Dere ser ikke det for noe. Eldrebølgen og AI. Vi har hatt flere innlegg her nå, kontrast til det der, ja. Og da skal jeg fortelle deg. Da er det deilig, vet du, å ha ungdommene i lommet seg. Når du skal ta tak i det der greiene. Og kommunestyret bare skal sykehjemsplasset, ingenting annet. Herregud. Var det ikke lyd? Det kommer de andre etter, men jeg kommer her litt 20. I dag har vi med statsministeren. Så vi har hatt en fokusdag med han som vi bruker å ha med andre ungdommer i kommunen. Og så har vi vist han hvordan vi jobber og hva vi bruker å gjøre. Vi har diskutert ganske mye spennende saker med han. Vi har diskutert om nasjonalt ungdomsråd, vi har diskutert litt om samferdselssystemet vi har, og engasjement, hvordan det er å være ung i Vefsen, psykisk helse, og så har vi presentert mange av de prosjektene vi holder på med. Jeg har vært for hele mitt liv som politiker, fordi jeg tror, for det første er Norge et av de få landene i Europa som ikke har det. Det er litt rart. Og så har vi også danset From Paris to Berlin, så det var ganske kult. Kom på innovasjonscamp og bidra på Nordsjødagen. Nordsjøkonferansen. Ja, du tar en til, da. Kom på innovasjonscamp og bidra på Nordsjøkonferansen. Og så skal jeg ta med det jeg har hørt om Nordsjø-modellen til alle landets kommuner, for her er det virkelig mye å lære. Det er bra å være ung i Vefsn. Står null her. On time og greier. Takk skal dere ha.